En lang reise helt fra Rognan til Gjøvik over for Black Debatt-guttene. Men arbeidsdagen deres akkurat i ferd med å begynne. De ankommer kveldens spillested Bar Amfield. Her er det så jævlig kaldt. Her ser du plakaten, vet du. Det er liksom ingen tvil. Sånn, sitt på. Her er herligheten. Det er rockebula i Gjøvik. Kjempestor plass er det jo ikke her. Men det er ikke noe. Da bare begynner jeg med å justere anlegget litt. 1, 2, 2, 2. Skal vi få inn 1, 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2. Ja, det høres bra ut. Sånn. Da er liksom mye av den jobben gjort, da. Da er liksom anlegget kalibrert, som vi sier. Ja, ja, ja. Det er litt rart lokal, da. Fordi at scenen er liksom, man er tenkt at man skal bare stå ut den andre veien. Men så er det også en avdeling her. Hvert sted har sine utfordringer. Lars lurer på om talerstolen hans burde vært svingbar for å få bredest mulig front mot publikum. Han har jo et poeng, han mannen bak kamera. Hva da? Ja, det har vært kult om sykkelen, altså talerstolsykkelen. Ja. Kunne liksom kunne snus litt bort der. Og... Men det kan du jo bare gjøre. Bare... Ja, kanskje gjøre det. Dra inn. Der merker du hvordan mediene på en måte, at du som egentlig en bystander og en tredje, en egentlig skal være en objektiv part, du med å forme handlingen. Nok om dokumentarfaglige dilemmaer. Tung politisk rock har alltid vært varemerket til Black Debatt. Men hvor sterkt til stede egentlig det politiske i bandets virke, nå som det har gått 10 år siden Black Debatt la ut på sin ferd? Ja, vi er sterkere til stede enn noensinne. Det er jo politikk alt man gjør. Så bare det at vi drar til Gjøvik, det er jo en politisk handling, det er distriktspolitikk i praksis. Kommer her og gir Toten og Mjøsregionen fornyet optimisme og håp om at det kan være liv laget. For folk her ute så er det jo nesten like stort som å få besøk av utenriksministeren, på en måte. Det kan sammenlignes med det, da. Mm. At andre land får besøk av utenriksministeren. Vel, her vil kanskje opplyste seere mistenke Aslak og Egil for å være litt småtøysete. Men når det kommer til lokalpolitiske spørsmål, som for eksempel veibygging, er det blodig alvor for Black Debatt. Bandmedlemmene nøler ikke med å ty til politisk aktivisme. Vi synes rett og slett at det er for lave satser. For, oi, sånn. Hallo. Det er alt for lave satser på bomringer i Norge. Så derfor pleier vi å gi et litt ekstra bidrag med å kaste litt rundt bommen også. Så kommer det samfunnet til gode sånn, til slutt. Nå er jeg der snart. Det er krevende. Ok, jeg begynner, jeg klarer ikke å holde meg. Vent da. Vi gjør oppmerksom på at det er ekte penger som kastes i dette klippet. Prøv å treffe inn av den slissen på siden der, var ikke det? Vet du hva, jeg tror vi tar det på kort, ja. Nå har vi brukt opp alt. 30 kroner? Ja, jeg har brukt opp alle de pengene jeg har, i hvert fall. Oi, da lyser jeg. Det lyser grønt. Jeg skulle liksom ha litt lokalkunnskap. Ja, alle band med respekt for seg selv har spesialønsker på rideren sin. Black Debatt er intet unntak. Ja. Vi har på rideren at vi skal ha bussrute, sånn vi kan, hvis vi har noen timer å slå her, så kan vi kjøre litt buss rundt. Ja, og ikke minst ha en fluktvei hvis det skulle bli litt for gå litt for hardt for seg. Så er det alltid bra å ha en plan B. Det hender jo også at bandbilen går nedom hjem, og da er det greit å ha bussrute. I tillegg til bussruter krever Black Debatt å få flest mulig turist- og informasjonsbrosjyrer. Toten, en trivelig bygd da. Toten vil vi ha. Toten. Der er den øverste her. Totentur, Lesese, Vitensenter, Innlandet. Ja, få se, det er alltid et eller annet. Og det beste er øverste her. Beste er øverste, ja. Horseback trekking inn Totenåsen. Oi. Kan man forsvinne inn i evigheten i det ville Totenåsen? Vi har fått litt sånne turistinformatoriske brosjyrer. Jeg vet ikke, Toten, den trivelige bygda. Dette er mye bedre enn vi pleier. Jeg tror... Uh, ja,
la oss si, I snitt så ligger vi kanskje på halvannen brosjyre. Her med en kjapp opptelling da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 med vitenskapssenteret innlandet. Veldig bra. Men det ser ut til å bli en bra kveld, skjønner jeg. For at det mye, masse folk. Nesten utsalt før vi har begynt. Eller før, ja, før de åpner dørene. Og kombinasjonen av masse folk og mange brosjyrer viser seg å bli ensbetydende med suksess. I sin quiz øser Egil ut av sin nyervervede lokalkunnskap. Ja da. Nei, vi har en kategori som heter 20 spørsmål, der svaret Gjøvik. Skal vi ta den? Da gjør vi det sånn at jeg leser spørsmålet, så svarer dere I kor. Hvor vi nå? Gjøvik! Hvor holder Black Debatt konsert I kveld? Gjøvik! Hvor har du nettopp hatt din livs feteste konsertopplevelse? Gjøvik! Hvilken by den vakreste alle byene ved Mjøsa spredd? Gjøvik! Hvor ligger Skibladner I vinteropplag? Gjøvik! Hvor har alle syskenbånd ifølge Prøysens velkjente sang om søskenbarn? Gjøvik! Hvilken by forretningssentrum for Toten og store deler av Vestoppland og har sykehus og høgskole? Gjøvik! Hvilken by vokste fram rundt Gjøvik glassverk som ble grunnlagt av Kasper Kaufeld I 1807? Gjøvik! Hvor holder Mustafabrikker Hoff norsk potetindustrier og Hunten fiber til? Gjøvik! Hvor Hvor finner man de kåteste damene I landet? Gjøvik! De som alltid gir seg hen til omreisende band. Gjøvik! Oppfyller våre mest bizarre og perverse ønsker. På dette tidspunktet begynner riktig nok visse elementer I forsamlingen å rope navnet til Gjøviks mjøsrival, Hamar. Fra hvilken by kommer vi alltid hjem med gonoré og tom lommebok? Gjøvik! Hva Norges største homseby? Gjøvik! Alt korrekt, og premien da at Black Debatt kommer og signerer skjorta du kjøper bort I barn der etter konserten ferdig. Black Debatt vet at folkemengden kommer til å følge Egils oppfordring. Lokalkunnskap, tungrock og lokalpolitisk engasjement et gyllent triangel.